Det her er fryktelig, fryktelig. Det er ikke flaut, fordi at jeg er veldig vant til å snakke og sånn. Men jeg liker ikke å se meg selv. Men ok, hei, dette er min første videoblogg. Og jeg skal kjøre i gang en sånn superduper spørsmålsrunde. Sånn som alle andre har. Og da vil jeg at du skal stille meg spørsmål om alt mulig. Det trenger ikke å være om meg engang. Kanskje kan være noe om musikk som jeg driver med. Noe om sang, sangteknikk. Så kan du skrive det i kommentarfeltet under denne videobloggen. Ellers så koser jeg meg, selv om jeg egentlig er i ganske dårlig form, og så må jeg takke for de kjempekoselige kommentarene som jeg har fått av dere. Kjempekoselige. Ikke negative, det er ikke lov å sende negative, bare positive. Det er bra. Så nå skal jeg kose meg videre med øl og grillmat. Vi har spist fisk, og så kommer pappa her, som er veldig beleilig. Oi, sånn. Husk at det er sånn mindreårig som ser på dette her. Neida, dere har ikke lov. Dere har ikke lov til å drikke før dere er 18 år, og det er det nok ingen der ute i bloggverdenen som gjør, tenker jeg. Så nå skal vi kose oss videre, og så stiller du spørsmål til meg, det du måtte ønske, og så svarer jeg på det i neste videoblogg. Oi, det. Nei, ta det på nytt igjen. Nei, en gang til, og så skal vi starte. Ja, bare begynne. Dette er min første videoblogg, og herlighet, jeg trodde aldri jeg skulle gjøre noe sånt. Det må bare ta bort et hår, sånn. Også på en dag som ikke er noe særlig god også. Men. Det jeg tenkte jeg skulle si, det var at... Jeg blir litt frustrert av mannen min som sitter her, fordi han driver med så mye sånne rare ting. Hei, Frode. Hei. Men i hvert fall så tror jeg vi begynner på nytt, det. Ta det på nytt. Der var kameraet, ja. Nei, uff, vi må ta...